Men det vanlige var en hvert år, var det ikke så? Ja, men du vet, vi slo hvert år, for dette var under krigen, og alle skulle slå da. Alle skulle slå da, for da hadde jeg kjøret i alle utroligste. Framlinno! Ja. Så var det jo med å slå når vi slå på høya i 4 år. Ja. Skål, tål jeg fann.
rett på meg, for det var trådløs som meg. Så måtte Odd Håkonsen slå på bestefar. Så da var han nede i Torleif og ville kjøpe en gård. Men han hadde ikke, han hadde et heimål. Han kunne få det bli med nå, og det var en levende utenlig. Da kom pappaen jo, da glemte du det der. Det er mitt årsak. Du peker den veien, det er ikke normalt også. Men hadde det er ikke noe å måle på her om man er riktig. Det er det at han må gå, ja, men det er nok så riktig. Spisen må gå 2 centimeter ned forbi. For å bli rett til krumming. Ja, de er kjøte på over, det er den biten der. Men jeg vet ikke hvor langt det er. Nei, men det er der nede. Og de er kåpa. Nei, det er bare skifterei, vi kaller det. Og så den der pinnen du sitter i? Ja, det er jåsbøte det. Det var veldig greit å se at så mange ville være med og sette stakk i dag på Vikstøl. Så velkommen til alle sammen ifra fjern og nær. Her er folk langveis ifra. Jeg tror mest ikke sier hvem som er mest langveisreisende. Men i alle fall, velkommen til alle sammen. Nå er det Ola som er sjef for stakksettinga. Han har vært med på dette før. Så har er det bygdekvinnelag, er det det heter nå? Er det det som er rett? Hvor veldig greie, og de har med mat her. Det er vel sol nå. Det var veldig flott at du kunne være med. Det er jo grøp. Ja, det var veldig.
Jeg vet ikke, Ola, vil du si noe liksom om hvordan dagen artet seg på slottet i gamle dager, med pauser og det hele? Nei, det er vel Oddleiv som er beskrevet på det. Ja, men da kan du ikke... Da kan du, da kan du ikke komme frem her. Ja, og da hadde jeg sleier. Ja. Og så kveld ut i 11. Ja. Og så gikk jeg ut etter dag, og så var det... Ja, de var etter solen, var det slaring, og så var det veldig vind. Og det innen klokka 2 til Nåns. Slik at graset, de slo, og når det var sånn vær som i dag, så slo de og høyer samme dagen. Så de stakk. De gjorde i hvert fall mer. De var sjelda. Men han var mest lei. Pappa var ikke så lei sånn noe, men han var mest lei Bjørn Skjegg. Og det var vel det som var lettest å tørke, tenker jeg. Og så... Er det Bjørn Skjegg her? Hvordan ser det ut? Ja, det var noe her. Så... Ja, det var... Det måtte jo ligge en 4-5 timer i alle fall. Om det var, når det var fint vær. Og da måtte vi ha fint vær for oss å sette i stakk samme dag som denne sleien. Han hugget en sneis, som var en 3-4 meter lang. Og sette han i jorda, og så sette han på støtte på sneisa. Fire støtte var det vel. Som en da feste, hugget et hakk i sneisa og sette støtte imot. Nei. Ja vel. Ja du. Men de var en dag, for det første var for å støtte staksneisa, og så var det vel også for at det skulle være luft ned. Slik at, for de begynte med å legge på nok så mye bjørkeris ned igjennom. Og så la de på kjemmerne, begynte ned til som det sa, og da skal en stakk, den skal helst være det som blir fin, skal den være som et egg. Og så når den kommer opp et stykke, så legger de på det de hundes kaller for krake, og det kaller de Åseralau. Jeg tror far min kaller det for biebann, og det kaller Einar Haugland også for. Jeg vet ikke hva du kaller det. Du krake, ja. Så når etter hvert som du kom opp, så ikke en du kunne legge på, stå ned og legge på, så måtte det en eller en på sneis på stakken, og det er grovåret som trødde stakken. Stemmer ikke det? Mange ganger. Og når de da så spisset han imot toppen, og så igjen en, skulle det være igjen et stykke av sneisa igjen over stakken. Og da brukte far min, han tvinnet en sånn krans av bjørk, og så tredde ned på sneisa. Og så la han, og så hadde han spadd en torv, som han la oppå der igjen. Og så var det skulle det på noe som kalles for vindverje, utenpå stakken. Fire stykker var det ikke så. Det var bjørke, lange bjørke, som da var flettet i toppen, og som tredde inn på sneisa. Og de kunne, ja, de kunne henge løse, men ellers var det vanlig også, eller de kunne flette et sånn band av bjørke. Band på? Ja, det måtte band på, så de holdt seg inn til stakken. Ja. Og så var det da så var det som det de måtte bære inn i, altså hadde med byr, laget byr, og med byrtåk. Jeg vet ikke om noen som gjør det med det, Bernd, kanskje. Og da var det en seks kjemje i byr, var det her på en film en dag, her vi så, i Bråsvall. Og cirka 60 kjemje skulle der i stakken. Da er det flatbrødsson, surmjølk og søtmjølk og rømme. Vær så god. Bare forsyn dere. Ikke helt da. Det var bror til min tippoldefar. Men, det er det noe, mamma? Men, jeg skulle ha det sagt, hva skulle ha det noe? Ja, alt dette er opplyst.
Ja, men ikke spis noe for mye, da. Ikke med det i produksjonen her. Nei, jo ikke det. Vi var jo langt oppi. Thank you.
bare to dager. Det var vel en nødvendighet for å overleve. Jeg skulle være snill og greie, og ellers gjøre hva man vil. Det var jo kort mange år. Men altså, uten at... Så er det ikke henne. Den otra elva susar og fenne fossen sing. Og kåte bekker bruser imellom gras og lyng. Lik heime bygda vår. Der levde evje folket i jamne gode kår. Her grensa gjeng mot Mykland og Regusdal i aust. Mot nord der hev med Byggland og Setesdalen traust. Med sine høge fjell og sine vakre nuter der kvite fosser frell. Mot vest er bytter Rånes med otra fin og klar. Mot sud der er det Iveland som blitt imot oss drar. Og vakre Hegeland, der gamle døden landa før banen kom i stand. Med helke store garer, men fjella deien sin. Og felsbatt og bonikkel og tenk så tortreitet, som er så verdifull, at det kan aldri målas med reine skire gull. Så har vi evje momen med mange en spretten kar, som det kan være stolte av det som er mor og far. Her evje jenter fin, se både titt og ofte den staute gutten sin. Og med har vi skoger der eldes hyggen sin. Og ratte råde råkar og are snus og fyr. Og opp i berg og ut, der finnen røyse katten. Ved himmel syner helen så flott en syke regn. I topp der søker mange når fred og ro deg treng. Når regn på vita er, en færre lita kjensle at himmelen er regn. Ja, det er like vakkert og vinter haust og vår. Og der er fine bakker, jeg ler på skien står. Jeg tenk på Gautestad, og vakre Høvringsvannet, en kvelde synøy har. Ja, bygda vår er gilden, og vi er glad for vi. Vi fikk ho av vår Herre til bu og leve i. Her hever plass med folk. Takk Gud for gode heimen. Takk for med hele gård. Og så vet man at vi kjørte om veggen ut sent av. Thank you.
Ja, du er. Ja. Men det kan ikke være mer i denne, det var så langt de får. Ja. De ble ikke rett. Jo på her, Tone.
for det hjelper ikke, det er jo ingenting. De var i Sønnelig by. De var i litt av Sønnelig by. Ja, men så vet vi det til neste gang. Er det bær som kjører? Hun var liten. Åh, så må du bare en mann på Fjemdalsmyra. Mange barn på Fjemdalsmyra. Ja, mamma din, må du ikke gå der, for det er så blant.
altså, det er et kultur.